Dette er K-pop-dans på Sansen Kulturhus. Men hva innebærer K-pop egentlig? K-pop er jo basically bare koreansk pop. Sånn at det er jo masse forskjellige typer sjanger innenfor pop. Hva er største forskjellen da fra K-pop og andre typer danser? Jeg tror ikke det har så mye egentlig å si med dansestilen, for K-pop er i teorien hiphop. K-pop tar også for seg veldig mange andre dansestiler, sånn som jazz, ballett til og med, moderne. K-pop tar mer for seg hva som er populært. Og nå som vi har fått svar på det, hva er det egentlig danserne liker ved K-pop? Jeg liker veldig godt å danse, og jeg har alltid likt musikken, så jeg tenkte å prøve mer. Og hva med deg? Jeg liker danserne, og så liker jeg rapperen og når du synger tekstene, alt mulig, visualiteten. Musikken, hvordan dansene og alt som... Ja, kulturen som følger med. Ja, fordi K-pop har mange forskjellige grupper, jente-guttegrupper, og hver gruppe har sin egen fanbase. Vi alle hører på samme musikk, vi er glad i det samme, og K-pop er ikke nødvendigvis bare dansestilen, det er hele opplegget, som er veldig mye hvis man bare har lyst til å sjekke det ut.